Ja, jeg er på vei til Konshallen. Skal vi se Konshallen. Det er ikke systemet skal på. Skal på Konshallen. Kan jeg gå her? Der skal vi ha Konshallen. Skal jeg se hva de har å by på i dag. Jeg ser gjennom fønsteret. Det ser ganske lovende til noe nytt her. Jeg har ikke sett før. Jeg har ikke sett det her før. Eller har jeg gjort det? Nei. Se her, kom inn og se. Her må vi se, Kali. Her må vi se. Kom nå. Det er ikke fint i salen. Her skal vi se. Her skal vi inn, Kali. Kan du komme inn? Er det stengt? Nei, stemme. Nei. Da kan jeg gå inn så ikke du bestemmer. Jeg så det var nytt her, forstår du. Jeg så det var nytt her. Det er nytt oppsatt. Se her. Her, Kali. Er det nytt her? Det er nytt? Hva? Ja, sånn, ja. Ok, ja. Hva faen?